Steffen Jensen, forsvarskjempe og kaptein. Hvordan har treningsuka vært? Den har vært bra. Jeg synes vi har sett bra ut etter forrige helg og kommet godt i gang igjen og ser godt forberedt ut til i morgen. Vi får besøk av serileder Ålesund. Hva er dine tanker om kampen og motstanderen? Nei, først og fremst er det en spennende motstander. Det er det beste laget i ligaen som kom på besøk, så vi får teste oss skikkelig. Bryne oss mot de beste spillerne og det beste laget, så det er egentlig bare noe jeg og gruppa ser frem til. Jeg har alt å vinne i morgen og kan gå ut og få vise oss frem. Så vi vet at Ålesund er et godt lag og har sine styrker, men det har vi også. Så jeg håper og tror at Ålesund skal få det vanskelig, og at vi kan overraske litt i morgen. Ja. Så har vi fått en ny signering i sommer. Vi har fått Gaston Salasiva inn i troppen som kaptein. Hvordan har det vært å få han inn i gruppa? Veldig bra. Gaston er en rutinert spiller i en ung spillertropp. Han er en av de eldste og har på en måte påvirket gruppa veldig positivt med lederegenskaper og litt andre typer ferdigheter enn det vi har fra før. Så fotballspiller så er han veldig bra, men typen også passer veldig godt inn i gruppa og virker som har funnet seg til rette fra dag 1. Så det er en kjempesignering både på og utenfor banen for klubben.